Ok, her kommer tre tips for hvordan du skal få skjegg, langt skjegg. Det ene at når du kommer til cirka en halv centimeter, så kommer du til kløsonen. Når du kommer til kløsonen, så må du holde med. Det klør, men hvis du klarer å kjempe deg gjennom den i den uken, da du over den viktigste knerken. Steg 2, øl. Drikk øl. Det masse D-vitamin, og gjerne hell øl i skjegget. Og det veldig bra for skjegget. Og så det tredje, og det det vanskeligste. Du må vente. Du må sitte og vente. Dette her et 4 måneder og 6 stein 16 måneder gammelt skjegg. Jeg har ventet i 4 måneder. Ok, good luck.